questionable. Men hør her, vennen min. Armer og bein vokser så dritfort, så det så vanskelig alder, vet du. Tar han kjeft da? Nei, takk. Det bra for deg, skjønner du. Kan du ikke ta deg en kjeft, da? Kona di kommer til å tro at du har tatt eldeste. Yes, man, det blir den trippen. Da. Ta deg en kjeft, da. Vær litt myk og ta en kjeft, da. Nei, faen. Hei ho, hei ho, til Adepad vil vi gå. Tra-la-la-la-la-la-la. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho. Er du helt skjev, eller? Tenk på, nå skal de inn til sure skrepper, Dagsrevyen, vassende kjøttkaker og blankpolert med vogn i bordet. Fortsatt er faen ikke et nummer, det. Blir vel litt ansurt napp i måneden. Hvordan står det til i toppetasjene? Gjørma svinger bra her. Prøv å tenke noen gang, du har. Har du prøvd å tenke noen gang, spurte jeg. Faen, får du ikke til å åpne kjeften en gang, eller? Det er kanskje like bra å droppe hele tenkinga, for det blir dritsurt sjokk, altså. Klapp i en nebb og så steng gluggene, du, Jørgen. Det er mye enklere, altså. Men en ting, altså. Bare gjem de der forpurte fisehendene dine, ikke sant? Herregud, du ser ut som en nysatt bolle, da, ja. Gå hjem og ta deg en runk. Dere kulen litt ned, ja. Det blir bare faenskap. Det vet dere selv, ikke sant? Er du liberal, din jævel? I helvete. Alle jenter har et lite høl i fitta si, som det blåser i når det går. Vil de vennligst stanse bussen? Nå må jeg be dere om å være så snill og sitte rolig, ellers blir jeg nødt til å be dere gå av. Dere må jo skjønne at det går ikke an å oppføre seg sånn. Dere er jo ikke alene her. Nei, vi skal være snille, vi vet. Snille som et helvete. Englebarn. Mors lille englebarn. Nå er jeg så opprørt at noe slikt i det hele tatt er mulig. Går det virkelig ikke an å ta med silkehandsker på sånne typer? Det er sprengkåte damer i nærheten, mann. Hvor? Har du ikke peil på å skrippe av med hatten, da? Tenk deg hun på laken, da. Når hun skiller de der i mjelkehvite låra sine, det må regne meg strengt, da. Du tar den bare tilbake, da. Helt sikkert. Alt for kåta ligger stille på ryggen. 15 kilo fitte, minst. 15? Altså, der må det jo være 30. Jeg mener, trusestrikken står jo helspenn. Vi skal aldri sitte stille og finne oss i dette. Det må jo et eller annet vi kan foreta oss. Skal du se på kukken, kjæringfaen? Stopp bussen da! Stopp bussen! Å, Gud! Hallå, 3Q, buss 866 kaller.
Vi står ved Østensjøvannet og i store vanskeligheter. Ber om politiassistanse. Over. Ja, Treku svarer buss 866, og du står ved Østensjøvannet og trenger hjelp fra politiet. Vi skal varsle politiet med en gang. Takk for det. Nå politiet tilkalt. Fint, hils hjemme, far. Han der ser passegeskjeftig ut. Gutten vil bli til noe her i livet, det ser du vel. Mye tjener du i år da, kamerat? 40 000? Stakars, han har sikkert tunge avdrag på farvefjernsynet sitt. Da. Og kjæringen er vi på Kanarøyene til vinteren. Det er ikke så lett å få ut å strekke til, far. Sleik sjefen litt mer ræva, så får du blomstervass i tinn når du går av med pensjon. Så kan du gravere inn selv når du begynte og når du slutta. Så ta da mine hender og før meg frem. Inntil jeg salig ender i himlens hjem. Jeg kan meg gå alene, enn ei et steg. Thank you.